Ja, hei. Hei. Hei, ja. I dag skal Anne-Margrethe og jeg gjøre noe vi ikke har gjort før, og det å prøve å lage et webinar i et format vi ikke helt vant med. Jeg heter Jessica Hansen, og jeg førsteamanuensis ved Høgskolen i Østfold. Og jeg heter Anne-Margrethe Linnestad, og jobber til daglig som ergoterapeut ved Sunnaas sykehus. Har litt sånn forskjellige funksjoner i dag, men har jobbet i klinikk i tverrfaglig arbeid i mange år. Og har vært heldig å ta en videreutdanning innenfor flerkulturell helse og kulturveilederutdanning. Sånn at det litt sånn i den sammenhengen at vi har møtt på hverandre. For jeg nylig ferdig med forskningen min, altså med doktorgradsprosjektet mitt, som handlet om videomediert tolking i spesialisthelsetjenesten. Jeg traff Anne-Margrethe allerede en stund før jeg begynte å utforske dette, så når vi har møttes allerede tidligere, mens jeg jobbet på tolkesentralen ved Oslo Universitetssykehus, og jobbet med å utvikle en tjeneste for å tilby tolking via videoteknologi. Og så har jeg senere forsket på det. Og grunnen til at vi jo da fant ut at vi måtte jobbe videre sammen, var jo fordi at på Sunnaas hadde vi gjennom mange år tilegnet oss ganske mye kunnskap om bruk av videokonferanser. Sånn at det var vel kanskje også kunnskap som dere var litt ute etter nå på tolkesentralen og i utviklingen av hva slags teknologi man også skulle ta i bruk der. Ja, det har vært utrolig viktig, det samarbeidet, tenker jeg. Og for oss vice versa, fordi at det et eller annet med den der, det ikke bare å la ting bli til, det skjer over tid, og man må dra nytte av hverandre og hverandres kunnskap. Så jeg tenkte at for at vi skal snakke mer om skjermtolking nå, så tenkte jeg at vi kunne starte med et utdrag fra datamaterialet mitt, et helt konkret eksempel, og så kan vi ta det litt derfra. Det veldig lurt. Så jeg tenkte at vi skulle se på et eksempel fra dataene mine, bare for at vi skal ha noe konkret å snakke om også. Og det vi ser på skjermen her nå, det to bilder, det illustrasjoner fra datamaterialet, så det bygger på helt ekte situasjoner hvor folk har gjort helt ekte ting. Og på venstre side her så har vi da et bilde fra Tolkien Studio, og da har Tolkien en videokonferanseenhet, og på den videokonferanseenheten så kan hun se en halv lege da på skjermen. Hun ser også i det lille bildet som vi ser på skjermen til venstre, så ser hun også seg selv, altså hun har en self-view-monitor som hun kan bruke for å justere hvordan hun selv plassert i bildet. Men hun ser altså ikke pasienten. Og hvis vi da ser til høyre, så ser vi hvordan dette ser ut også fra avdelingens side. Og her har vi da pasienten som sitter til venstre, og da utenfor kameravinkelen. Og så har vi legen som sitter til høyre, som vi da, når vi tar et kjapt blikk tilbake igjen på bildet til venstre, så ser vi at det jo bare halvparten av legen som tolken kan se. Legen sitter foran en arbeidsbenk hvor han har tilgang til pasientjournal, og så har man da videokonferanseenheten stående på bordet med bildet av tolken. Og så tenkte jeg vi skulle se på et utdrag fra akkurat denne situasjonen, og bare se litt på hvordan deltakerne i denne situasjonen, og da når jeg sier deltakere, så tenker jeg på tolken, pasienten, legen, da tenker jeg at de deltakere sammen i interaksjon, og vi skal se på hvordan de skaper mening sammen, i den forstand at en person sier noe, en annen viser hvordan de forstår hva som blir sagt gjennom sine egne handlinger og så videre. Jeg skal vise dere nå straks. Så da har vi en sekvens da, hvor vi har gått inn i en rekke med spørsmål og svar, hvor legen stiller spørsmål, og så svarer pasienten. Og her spør legen om pasienten har resepter, eller om pasienten trenger nye resepter på medisin. Og da sier han, har du resepter på det, eller trenger du mer nye resepter på medisin? Og da det sånn at i dette tilfellet så viser det seg at pasienten kan nok norsk til å svare umiddelbart etter at legen har stilt spørsmålet. Så pasienten svarer med en gang, jeg er akkurat bestillet. Og mens pasienten produserer dette svaret, så hører vi at tolken har produsert et hørbart innpust. Et hørbart innpust, det noe som ofte kan brukes som prebegynnelsessignaler, altså en indikasjon på at noen har tenkt å si noe.
For eksempel, når vi snakker sammen etterpå, Anne-Margrethe, så kan det hende at jeg trekker pusten, og da kan det hende at du skjønner at nå har du hunden tenkt å si noe. Sånn gjør vi hele tiden i alle typer samtaler, og tolker gjør også det ofte rett før de har tenkt å begynne å si noe. Det at vi hører dette hørbare innpustet mens pasienten sier det pasienten sier, det innebærer faktisk at tolken har trukket pusten allerede litt tidligere, fordi det er litt tidsforsinkelse. Og det vil si at allerede etter legens spørsmål, så har tolken uttrykt at tolken ønsker å si noe. Men på grunn av forsinkelsen, så blir det først hørbart i avdelingen litt senere. Og det kan være en utfordring av og til, akkurat denne tidsforsinkelsen, når det kommer til det å time tolkens ytringer, for eksempel. Men det kan vi snakke mer om. Så her har legen stiller et spørsmål, pasienten svarer. Vi ser at tolken gjør tegn til å tenke at tolken skal tolke, men legen går altså videre og håndterer pasientens svar som tilfredsstillende. Og ja, sier han, han produserer en indikasjon på at han nå forstår. Ja, så du har. Ok, ja. Ja. Sånn at legen håndterer dermed pasientens svar som tilfredsstillende, og ikke noe man trenger å vente på tolking for å finne ut av. Og så bekrefter da pasienten avslutningsvis med et veldig forsiktig, sånt, veldig typisk norsk, ja, disse innpust-ja-ene. Sånn at her så ser man jo at bare gjennom de handlingene som de utfører, veldig, veldig enkelt, så viser de hverandre at de har forstått hvordan de forstår hva som foregår, og så går de videre i samtalen. Så hvis vi bare husker igjen nå hvordan det her så ut fra begge sider, vi har tolkens tilgang til venstre, og så har vi avdelingen til høyre, så tenkte jeg at jeg skulle vise hva som skjer etterpå. For nå ser vi jo at lege og pasient, de kan til en viss grad kommunisere direkte. Så hvordan vet vi da når vi trenger tolking? Så det som skjer etterpå er at det blir en liten pause, fordi legen skal sannsynligvis introdusere et nytt spørsmål, og det gjør han. Han fortsetter med å nøle litt, og så blir det stille litt, og så fortsetter han da med å si «Er det greit for deg å fortsette med det her?» Og det er et potensielt litt komplisert spørsmål faktisk, det er tilsynelatende veldig enkelt. Og det vi ser er at først så blir det stille litt, altså det blir stille i 0,3 sekunder, før pasienten uttrykker et forsiktig «mm». Og den stillheten mellom et spørsmål og et svar, det er en ganske viktig ting. Og det vet vi når vi samtaler med folk. Hvis jeg spør noen om de har lyst til å være med ut på kino, for eksempel, vil du være med på kino, og det blir stille før jeg får et svar, så er det ganske sannsynlig at det svaret ikke kommer til å være et ja. Altså det kan godt være gode grunner til at vedkommende ikke kan eller vil gå på kino, men den stillheten sier oss noe om forholdet mellom spørsmål og svar, eller forholdet, i dette tilfellet, pasienten kanskje har til svaret. Og spørsmålet er jo da, hva skjer så? Og i dette tilfellet så håndterer faktisk legen ikke dette som et svar på at det er greit å fortsette med det her, men han utdyper hva dette her er for noe. Han sier med medisinen, så han konkretiserer faktisk den første ytringen sin. Og det indikerer at han ikke nødvendigvis håndterer som et adekvat svar. Som han er ikke fornøyd med dette enda, og går videre. Og her ser vi igjen at dette hørbare innpustet kommer. Og igjen, altså tolken produserer et hørbart innpust som overlapper med legens ytring. Med slutten av medisinen, som han sier. Og det vi da ser er at igjen så har tolken sannsynligvis da produsert dette hørbare innpustet, dette allerede tidligere, potensielt før legen sier med medisinen, og muligens også før det «mm», for det er veldig forsiktig «mm», og det er ikke alltid så lett å høre sånne forsiktige ytringer gjennom videoteknologi. Sånn at her så, men igjen da, så ser vi at hos avdelingen så blir dette hørbare innpustet tydelig på et punkt hvor vi tenker, ja, men der passer det jo fint å tolke da. Fordi vi har ikke fått noe svar enda, og det virker som det kanskje er noen misforståelser på gang. Men fra tolkens side, så har hun allerede produsert det hørbare innpustet
før legen har sagt med medisinen, sånn at det faktisk litt uklart hva som bør skje på dette tidspunktet i samtalen. Og det blir også synlig i det som skjer her. For her oppstår det da 1,2 sekunders pause. Og det faktisk ganske lenge i en samtale. Og det på dette tidspunktet at legen snur seg mot tolken og rekker ut hånda, sånn som vi har sett i det bildet her hele tiden. Og legen sier, og så ler pasienten lite grann. Og sånn som vi ser dette, så ser jo dette ut som om legen inviterer tolken til å tolke. Men da kan vi huske at tolken faktisk bare ser halve legen, og dermed ikke ser den armen som strukket ut. Så da ler også legen lite grann. Og så sier han helt eksplisitt at vi må bare bruke deg altså til tolken. Så det vil si at han faktisk går inn og må imitere tolken inn i samtalen. Og det her, det jeg nå har brukt flere minutter på å beskrive, det tar cirka et par sekunder i virkeligheten. Det går kjempefort, fordi at vi har alle vi som snakker sammen, når vi snakker sammen, så har vi masse kompetanse og masse ferdigheter i hvordan å gjøre disse tingene for å få samtaler til å bevege seg. Og i tolka samtaler så disse strukturene litt annerledes, i og med at tolken skal inn og tolke innimellom det som foregår, og det gjør at det av og til kan bli litt mer komplekst, for det ikke helt vanlig. Og når det foregår via videoteknologi, sånn som jeg har vist her, så kan det også bli litt komplekst, fordi at det som skjer i avdelingen, ikke nødvendigvis tilgjengelig for tolken i sin helhet og omvendt. Sånn at vi opererer på en måte, altså noen forskere kaller det for asymmetrisk tilgang, at vi tror at vi har lik tilgang til hverandre og omgivelsene våre og slikt, men det har vi faktisk ikke, det litt forskjellig. Og det noe av den kompleksiteten som jeg tenker at det viktig å være bevisst på når vi snakker om tolking, altså skjermtolking, det spesifikt, og gjerne da også i helsevesenet, så det greit å vite litt om at det her faktisk premissene for interaksjon. Nå gikk jo det her veldig fint, så sånn det trenger jo ikke være så komplekst, men ja. Jessica, du har jo tatt for deg noen fine eksempel her nå, og det veldig flott å illustrere på den måten her, for å se hva som faktisk fungerer i en samtale. Kan ikke du dra oss litt mer inn i eksempelet? Ja, altså, det jeg tenker litt da, for nå har vi gått inn i detaljene, eller krystallene, diamantene av samtaler, og det jeg tenker litt viktig i en sånn sammenheng som det her, å kjenne til blant annet muligheten og begrensningen i den teknologien vi bruker. For du viste jo veldig tydelig her med den skjermen og hva tolken ser, og sammenlignet med hva helsepersonell ser i rommet. Og det bet meg jo veldig merke i at her det jo ganske små utsnitt som ses. Ja, det veldig små utsnitt, og vi har en tendens, når vi interagerer med hverandre generelt, så har vi en tendens til å forestille oss at, eller altså vi opererer med en slags generell antakelse om at det jeg ser, det ser også du. Det noe vi gjør bare helt automatisk, også i videomediert interaksjon. Og det vi trenger da, for å finne ut av det at men nå ser jeg noe som viktig for det jeg holder på med, men som du ikke ser, det finner man ikke ut av uten at noen sier, nå skjønner jeg ikke hva du sikter til, eller nå vet jeg ikke hva du mener. Og i den tolka samtalen så akkurat de der justeringene, det å finne ut av, ser tolken alt tolken trenger å se, det kan være litt vanskelig å finne ut av, for det også veldig dynamisk å knytte til hva det nå enn man holder på med. Og en kan jo tenke seg her at legen har antageligvis kommet inn i rommet her fra noe annet, har hastet inn i rommet, skal nå være på plass til denne her tida starte. Og det nok ganske mye som farer gjennom hodet hans nå i forkant av samtalen. Ja. Og det også inntrykket mitt etter å ha jobbet ute og sett på, vært ute og sett på hvordan folk gjør skjermtolka samtaler, så inntrykket mitt at helsepersonell, de har faktisk litt dårlig tid. Noe av det som jeg tenker viktig at man vet noe om, da, at den måten man som helsepersonell, uansett om man lege eller sykepleier eller ergoterapeut eller
den måten man bruker teknologien på, den måten man tilrettelegger for situasjonen, den gir deg også forutsetninger for interaksjonen. Sånn at det kan godt hende at du egentlig ikke har tid til å prøve å finne ut av hvor, at du kan skru av og på self-view, eller at du kan flytte den rundt på skjermen, eller sånne type ting. Men hvis du klarer å finne ut av det, så kan det være et utrolig nyttig verktøy til neste gang. Sånn at jeg tenker at her vil det være nyttig faktisk både for tolker og for helsepersonell å kjenne godt til den teknologien de skal bruke, og hvilke muligheter de har til å gjøre justeringer underveis. Men ikke minst, å ha kjennskap til hvorfor trenger vi å se hverandre? Hvorfor er det viktig å se hverandre? Hvorfor er det viktig at vi hører? Altså, vi har en tendens til å ta det som en helt sånn selvfølge at dette med å høre hverandre, hvis man ikke hører hverandre, så kutter på en måte interaksjonen. Men det oppstår faktisk en del misforståelser knyttet til det at man ikke kan se alt det man viser til. Sånn som jeg viste dere nå med den gesten. Når den forsvant, så oppstod det litt komplikasjoner i interaksjonen, og det skjer flere ganger, uten at vi faktisk snakker om at jo, men jeg ser ikke alt jeg trenger å se. Kan vi gjøre justeringer? Men tenker du her at det at vi nå, at vi vet litt mer, eller du nå har hjulpet oss med å se på alle de tingene som faktisk foregår i en samtale, hva tenker du at det gjør med en form for forberedelse? Altså, det jo mange parter i en sånn samtale som du har vist oss her nå. Ja, altså, her tenker jeg faktisk at jeg har lyst til å stille spørsmålet tilbake igjen til deg. Ja. Fordi at på Sunnaas så har dere jobbet ganske godt med det å implementere og ta i bruk videoteknologi til å gjøre en del forskjellige ting. Og jeg tror at dere har noen rutiner for hvordan dere utfører sånne samtaler og forbereder til dem, har dere ikke det? Altså vi prøver jo i god tid å legge opp til en sånn samtale, men som du ser og som bildet her også illustrerer, antageligvis en person som i hvert fall helsepersonell har kommet kjapt inn i møtet. Det kan godt hende at tolken har kommet kjapt inn i møtet også, og heller ikke hatt tid til å sette seg inn i og eventuelt gjøre viktige forberedelser. Men at det nettopp er en viktig ting å ikke hoppe bok over. Så det der med å være godt kjent med, nå bruker jo vi via helsenettet, bruker jo vi videoteknologi der. Og det er vi jo etter hvert ganske godt kjent med, men så har du jo utfordringer med alt det nye som også har kommet via pandemien som vi har vært inne på godt og vondt. Vi har vært tvunget til å hoppe ut i andre typer ting. Som gir oss noen nye utfordringer som vi kanskje skal snakke litt mer om etterpå. Men det der med forberedelsen, og finne ut litt hvor foregår dette her, hvor skal vi sitte, hvem er deltakere, alle de tingene der er jo kjempeviktig å tenke gjennom. Ja, for da nevner du det at dere allerede har noen tanker, altså før man kommer inn i rommet, så kan det hende at man har noen tanker om hvor hvem skal sitte. Og allerede før, jeg forestiller meg at her på Sunnaas, før man kommer inn i rommet, så vet man at man skal bruke videoteknologi til å utføre samtalen. Så man har allerede tidlig i en samtale, så begynner man å justere. Allerede før kanskje alle er på plass, så kan man finne på å begynne å justere hvordan kamerautsnittet skal være og sånne ting. Sånn at det virker for meg da, som om det på en måte er tatt høyde for allerede ganske tidlig. Og også det her med mikrofon, ikke sant? Hvor er mikrofonen i rommet? For det er ganske vesentlig, og det sier du også noe om i eksempelet her med hvordan man plasserer seg, og at man da får tilgang på lydbildet på en helt annen måte. Altså alt avhengig av hvordan du plasserer deg i rommet. Ja, for vi så på det eksempelet jeg viste frem her, så sitter det to personer foran ganske greit plassert foran en videokonferanseenhet. Men så er det sånn at i noen tilfeller i datamaterialet mitt, så er det sånn at noen personer snur seg vekk. Altså la oss si at det her er videokonferanseenheten vår, og vi har en videokonferanseenhet her, og så er det sånn at i det jeg begynner å snu meg vekk, så for å sørge for at jeg har god kontakt med deg, da, hvis jeg er helsepersonell og du er pasient, så risikerer jeg også at jeg snur meg vekk fra mikrofonen. Og det har jeg sett at kan skape problemer. Og det er ikke noe man nødvendigvis oppdager, fordi tolken vet ikke hvor mikrofonen er. Tolken vet ikke hvordan dette rommet er. Tolken ser bare sånn som vi ser her nå, når vi ser på oss på skjermen, så ser vi at våre tilskuere ser jo ikke hvor vi har mikrofoner. Og på samme måte er det for tolken. Sånn at tolken kan på en måte ikke instruere folk til å snu seg mot mikrofonen. Tolken vet ikke hva som er i ferd med å gå gærent. Og for helsepersonell så er det ikke sikkert at de faktisk vet hvor mikrofonen i enheten er.
Så her det på en måte, jeg tenker at hvis vi, og nå sier jeg ikke at det alltid går gærent, for det gjør det absolutt ikke. Det går veldig bra, veldig ofte. Men dette viktige forutsetninger for samtalene som skal has. Og vi jo på en måte mest opptatt av, i den situasjonen som vi nettopp så på, så det sånn at lege og pasient skal snakke sammen. De skal få til noe sammen. Og så skal tolkingen på en måte støtte opp under hva det nå enn de skal få til. Og teknologien skal på en måte, vi kan forestille oss da, at teknologien skal støtte opp under tolkingen igjen. Og da det jo viktig at alle disse tingene faktisk bidrar til at helsepersonell og pasient får til den samtalen de skal ha. Og da det også viktig at man forstår hvordan man kan bruke teknologien på best mulig måte for å få til akkurat disse tingene. Men så sa du også noen ting om det der med tolken som da ikke har tilgang på alt det der med invitasjoner inn i samtalen for eksempel. Og gjør også tilløp til å snakke. Og så har vi også lært på, når vi har lært å bli gode tolkebrukere, så det jeg sikker på at dere også har lært, så det noen ting med at vi har lært at vi skal snakke direkte til den som skal ha tolkehjelpa. Ja. Og hvordan blir det i den sammenhengen her? Ja, jeg er ikke en tilhenger av å si at man skal snakke direkte til tolkebruker. Og med det så, det en påstand med modifikasjoner, fordi at når vi snakker sammen, uansett om vi hadde hatt en tolk her som hadde tolket mellom oss, eller når vi snakker sammen, så bruker vi blikket også for å organisere turen. Og vi så i dette tilfellet her at tolken kunne prøve å ta ordet flere ganger, og i noen tilfeller så det sånn, dette var en egentlig ganske enkel sekvens i så måte, fordi at en person stiller et spørsmål, så kunne man tenke seg at tolken skulle tolke, og så skal noen svare. Men i noen situasjoner det sånn at helsepersonell for eksempel skal snakke en stund. For eksempel skal de si at ok, nå har vi sett på blodprøvene dine, og så viser det seg at vi fikk de og de resultatene, og vi har prøvd sånne og sånne medisiner, og vi har gjort sånne og sånne, det vi kunne tenke oss å gjøre senere, sånne og sånne og sånne. Og i en sånn bolk med prat, så burde egentlig tolken få lov til å komme til for å tolke innimellom. Og for å gjøre det, så trenger man sannsynligvis å fortelle hverandre hva man holder på med litt ved blikket. Og en ting som jeg ser i dataene mine er for eksempel at helsepersonell noen ganger, når de kan organisere praten sin i små klumper med informasjon, eller jeg kaller dem for chunks eller installments, og da det sånn at i stedet for at jeg hadde pratet sånn her, alt det jeg sa nå, så hadde tolken fått lov til å komme inn og tolke. Og det kan jeg for eksempel løse ved å si sånn, nå prater jeg til deg pasienten, bla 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 bla, og så kan jeg kikke på tolken, og dermed også invitere dem inn. Men da må man også forstå at det der med blikket, det bruker du til veldig mye mer enn bare denne dialogen eller kontakten som du skal opprette. Det kan også være litt intenst hvis man sitter og stirrer veldig på noen i veldig lange strekk av gangen. Men tenker du at dette her er noe som man burde ha snakket om, akkurat den der turtakingsbiten? Det vel en del av forberedelsen, kanskje? Ja, turtaking er helt grunnleggende for all interaksjon. Og derfor det også helt grunnleggende for tolking, altså for det å få til tolka samtaler. Og på den ene siden så det sånn at det handler om hvordan man for eksempel som helsepersonell organiserer det man skal si i kortere bolker, sånn at tolken kan komme til for å tolke. Og så må man også være klar over at de ressursene, de signalene som tolken ofte bruker for å indikere at nå har jeg lyst til å ta turen, de fungerer ikke nødvendigvis like godt via video. Altså vi så jo her det hørbare innpustet som kommer litt forsinket. Det hender også at det hørbare innpustet blir borte på veien, fordi at det blir borte i sånn støykanseleringssystemer. Okay. Og så, si mer om det. Ja, da kan det være sånn at tolken gjør tegn til å ville ta turen, at de gjør sånn, men at videokonferansestyret faktisk rett og slett fjerner denne lyden, på samme måte som man ville ha fjernet rasling med papirer eller lignende. Det er jo interessant. Ja. På et vis så vil man jo ha det bort. Ja. Altså mange lunsjmøter kanskje hvor man har knitrepapir og så videre, så er jo ikke det spesielt gunstig. Så det er jo kjekt å få bort. Ja. Mens akkurat det tingene du snakker om der nå er jo litt ugunstig at bli borte da. Ja, og da jeg tilbake igjen til at det veldig viktig at de som skal bruke teknologi til å utføre arbeid, og det jo på en måte det man skal. Hvis man helsepersonell og skal ha samtaler hvor man trenger tolking,
og tolkningen skal foregå via videoteknologi, så blir videoteknologien en del av verktøyet man har for å utføre jobben sin. Mm. Og da det utrolig viktig at man blir litt kjent. Med, igjen da, så jeg på muligheter og begrensninger, at man blir litt kjent med de mulighetene og begrensningene som media har. Mm. Og støykansellering en, mikrofonens plassering en. Det kan være så enkelt som at man trenger å finne ut av hvordan kan jeg gjøre justeringer på kamerainnstillinger, hvordan kan jeg, i noen tilfeller så trenger vi å vite, hvis vi får frem self-view, så trenger jeg å vite om jeg kan flytte den rundt på skjermen. Mm. Disse tingene kan være kjempeviktige ressurser mm. i, for å få til den gode samtalen med pasienten. Mm. Mm. Så nysgjerrighet omkring utstyret er rett og slett viktig. Det vil og essensielt. Mm. Ja. Mm. Og jeg tenker at i tillegg så har jeg jo snakket litt om at det her med tidsforsinkelse kan påvirke, og det kan det også være greit å vite noe om. Fordi at nå så vi hvordan de hørbare innpustene kom litt etter. At de ble produsert. Først etter at de ble produsert, så kan avdelingen innse da at tolken prøver å ta ordet. Og da kan det være greit, når man på en måte har produsert en sånn klump med prat, sånn som jeg snakket om nå, mm-hmm. hvor du på en måte deler opp praten din i små bolker, så kan man tenke seg at man faktisk må stoppe av og til, og så må man vente litt. Mm. For jeg ser av og til at i stedet for å vente, så henter det at helsepersonell altså på en måte håndterer den stillheten som følger som et potensielt problem i den forstanden at ok, men nå skjønte kanskje ikke tolken hva jeg sa, så nå må jeg forklare det, så jeg må si litt mer, men da kommer jo ikke tolken til for å tolke. Mm. Sånn at jeg tror at det kan være nyttig å være klar over at dynamikken på en måte blir preget i disse samtalene, rett og slett av de egenskapene som media har. Mm. Så pausen kan være, det er noe som er viktig, det er viktig å gi tilgang til pauser, mens pause kan også være en del av kommunikasjonen som faktisk kan gjøre at de som deltakere i sammenhengen blir litt usikre på turtakingsbiten. Da. For eksempel, ja. Og så kan pausene si noe om hvordan noen stiller seg til spørsmål. Mm. Hvis jeg spør deg, har du det bra? Mm. Og så svarer du, så tar det lang tid før du svarer, så er det faktisk en viktig pause. Da. Ja. Det er jo veldig interessant, derfor jeg tenker at dette handler veldig mye om kommunikasjon. Mm. Kommunikasjon i hverdagsliv, egentlig. Mm. Og som da blir ekstra viktig i en sånn type setting som akkurat der er. Og den situasjonen du nå har vist frem her, er jo egentlig ganske få sekunder. Ja, den er veldig, veldig kort. Mm. Og så kan man tenke seg, jeg tenker at jeg husker ikke nøyaktig hvor langt akkurat dette utdraget var, men det er kanskje 10 sekunder da. Ja. Og så skal man holde på med det her i 10 minutter, 45 minutter. Og så favner det allerede så mye. Det er ganske interessant. Ja. Men det som er viktig å tenke er, fordi at når vi zoomer inn på dette sånn som vi har gjort nå, så er det ekstremt komplekst. Men vi må huske, vi så jo også at deltakerne bare løste det. Mm. Ikke sant? De finner måter å løse det på. Mm. Så hvorfor er det her viktig i en tolka samtale? Og det handler litt om at la oss si at du møter en pasient, og her synes jeg du skal si fra hvis du ikke er enig med meg. Men la oss si at du møter en pasient, så tenker jeg at tillit er ganske viktig i behandlerrelasjonen. Mm. La oss si at det blir mye sånt. Mm. Hva gjør det med tilliten? Mm. La oss si, jeg har eksempler hvor på grunn av at tolken ikke fikk se alt som foregikk, tolken fikk ikke se hvor mange deltakere det var i rommet, så tolket, når legen spurte hvordan har du det, så ikke tolken at det var flere personer i rommet, og da fikk ikke tolken valgt riktig kjønn på det duet når det skulle oversettes. Mm. Og det førte til komplikasjoner som innebar at legen, altså at tolken sier hvordan har du det, og så legen sier hvordan har du det, tolken tolker det, og så svarer pårørende og ikke pasienten, og pårørende svarer ja, men det er jo han og ikke meg, jeg er bare med. Mm. Og så tolkes det, fordi tolken skal jo tolke alt som blir sagt, mm. og tolken kan jo ikke se hva som har skjedd her, tolken har jo ikke tilgang til alt. Mm. Og da ender det opp med at legen da sier, ja, jeg vet det til pårørende. Altså det var god stemning, alle sammen ler, de har det all right, men hva hvis det er viktigere ting som står på spill? Hva hvis det er en vanskeligere samtale? Disse komplikasjonene, de kan være ganske vesentlige. Mm. Ja. Og det her er jo ekstremt viktig. Jeg tenker at det er jo ikke bare teknologi for teknologiens skyld her. Nei. Det er noe med hvordan bruker du den for at du nettopp skal kunne ivareta også en pasientsikkerhet som ligger i ubruk av tolk. Ja.
Og vi har jo en plikt til å bruke tolk i samtale, og ikke bare for at vi mistenker at personen ikke skjønner godt norsk, men også for at vi skal gjøre vår del som helsepersonell, ja. At vi skal kunne utføre min plikt med å gi informasjon og sørge for at informasjonen forstått. Og der tenker jeg at det å ha kjennskap til kompleksiteten når du bruker teknologi til å tilby eller utføre tolking, det tror jeg kjempeviktig. Fordi det som du sier, man har en plikt til å utføre jobben sin på en forsvarlig måte. Man har plikt til å gi informasjon som tilrettelagt. Og hvordan skal man få sjekka på en god måte at den informasjonen som er gitt forstått? Dersom man hele tiden litt usikker på hvordan forstår vi hverandre og hva det vi holder på med her. Og jeg tenker det jo litt sånn, det jo litt enkelt å speile noe av det her også. Jeg tenker det der med å sette på en høyttalende telefon for eksempel. Hvor ubehagelig ikke det hvis du ikke vet hvem det som i andre enden og høre på det du faktisk i fortrolighet egentlig tror du svarer på. Ja. Og det litt samme med bildet her også. Ja. Det at du har en antakelse om at det bare dere to som syns i skjermen som i bildet, og så sitter kanskje et helt team i tillegg og hører på. Det synes jeg kjempeviktig. Jeg synes at det god praksis. Altså, dette min personlige mening generelt ved bruk av teknologi. Jeg synes det god praksis å fortelle folk hvem andre som kan høre det som blir sagt. Ja. Så nå tror jeg at vi faktisk allerede i ferd med å komme til slutten av halvtimen vår, og dette kunne vi jo snakke masse om. Veldig spennende, og det som jo ekstra spennende, Jessica, jo at du har gått inn og forsket på disse situasjonene, altså ting, antagelser man kanskje har hatt, men som du nå virkelig har fått bekreftet gjennom det arbeidet du har gjort, og som jeg tenker kjempeviktig for oss når vi skal planlegge videre type samtaler, at det lille du har vist oss i bildeformat her, favner egentlig enormt mye, og som gjør at vi kan bli på sikt bli enda bedre tolkebrukere. 30 minutter går fort. Det går kjempefort. Ja, så nå kan vi kanskje ta for oss noen spørsmål som jeg tenker mange lurer på, da, og som folk kanskje ofte stiller spørsmål om. Etter at vi har snakket litt om skjermtolking. Og jeg tenkte at jeg skulle få lov til å starte. For jeg vet jo at Sunnaas, i samarbeid med Oslo Universitetssykehus og Akershus Universitetssykehus, gjorde en kjempestor jobb med tanke på det å sikre kvalitet i tolketjenesten i sykehusene. Jeg lurte på om du kunne fortelle litt om det. Det var jo et kjempespennende arbeid som foregikk over lang tid, egentlig. Og vi har vært inne på litt av det nå med akkurat teknologien og valg av teknologi og så videre. Men også det her med å gi kvalitet på tjenesten i form av å ha flere kvalifiserte tolker. Og så er det jo sånn at helse generelt, vi kjemper jo om de kvalifiserte tolkene og konkurrerer jo da ofte med politi og rettsvesen og andre instanser som har større tradisjon for oss å betale de tolkene bedre, og da skjønner man jo godt at man da som tolk også heller velger sånne type oppdrag. Så det var jo også en del av det der bakgrunnsbildet for hvorfor vi gikk sammen, vi i sykehuset, og prøvde å lage en tolketjeneste i egen regi, hvor vi nettopp kunne bidra til å ansette flere kvalifiserte tolker gjennom større del av dagen, og dermed få flere oppdrag som igjen også viser seg på lønningsfosen. Og i det så handler det jo om at man også skulle tilrettelegge for at både videokommunikasjon kunne være mulig, i tillegg til at også det her med fremmøtetolk også vil være et behov. Og det er jo ikke nødvendigvis enten eller her, man må hele tiden vurdere de tingene i sammenheng utifra det oppdraget som man har for seg. Da. For det her med formelle kvalifikasjoner, hva tenker du rundt det? Ja, altså det som jo er viktig er jo å påpeke at tolking er jo faktisk et fag. Det er ikke bare en person som sitter i den andre enden og skal oversette, men det er, altså det har jo du også illustrert gjennom de eksemplene vi hadde i stad, at det er mye som skjer i et rom, det er mye non-kommunikativ, altså ikke non-kommunikativ, men i ting som ikke blir sagt, som foregår i et rom, og som er veldig viktig for å utdype samtalen, og også det du sa det med utsnitt i et rom, ikke sant? Om det er hvem det er som er i rommet, er det hvor mange mennesker, det er noe en ting, men også er det barn der, er det helsepersonell, eller er det pårørende, kvinnelig, mannlig kjønn, og så videre. Alt der er jo kjempeviktig for hvordan tolken faktisk uttrykker seg, og hvilket språk en bruker.
Ja, det veldig mye informasjon eller relevante ting som foregår utover akkurat det som blir sagt, som faktisk relevant for det som blir sagt. Og jeg tenker at man ofte glemmer litt den faglige komponenten i det, som jeg gjennom flere års arbeid med det her nå har blitt veldig oppmerksom på, og som jeg tenker at vi kan nesten ikke få sagt det nok. Det ikke bare helsepersonell og pasienten, men det faktisk tolken og ivaretagelsen av den, sånn at den får utført faget sitt på en god måte. Jeg tror det veldig viktig hvis man vil beholde gode fagfolk i yrket også, så det lurt å tenke litt på det. Jeg tenker, Sunnaas har jo vært langt fremme på mange måter, det i hvert fall min erfaring med tanke på bruk av videoteknologi. Altså dere har både brukt det i behandling, i samhandling med andre aktører, og dere har vært tidlig ute med å ta det i bruk systematisk til tolking blant annet. Og en av de tingene jeg lurer på for nå har vi sett litt på hvor kompleks en sånn samtale egentlig kan være. Hvordan tenker du rundt det å velge om man skal ha skjermtolking eller fremmøtetolking? Men også, hender det noen ganger at dere bruker telefontolking? Ja, det gode spørsmål akkurat det der, for det vil jo være noen ting man nødt til å vurdere i hvert enkelt tilfelle. Altså, vi har pasienter med veldig ulike tilstander her på sykehuset, og vi har også pasienter som har vanskeligheter med kommunikasjon, nettopp fordi at det en del av utfordringer ved diagnosen de har. Altså afatikere for eksempel etter hjerneslag, så jo det her kjempeviktig å tenke på, skal denne tolken være til stede, hva slags innhold har man på samtalen, er det sånn at det mange aktører her, så vil jo det her med videokonferanse kanskje være noen ting man må vurdere, fordi at det skal være kanskje et nettverk hjemme som skal sitte og se på, og det vil være vanskelig å kanskje få alle hit, og vice versa, få alt helsepersonell ut dit. Det er jo heller ikke særlig økonomisk nyttig alltid. Sånn at de tingene der må man jo vurdere litt. Og også innholdet på samtalen selvfølgelig. Hva er det vi faktisk skal snakke om? Det vil være avgjørende for hva du også velger av løsning. Og i noen tilfeller så kanskje det med telefon faktisk er det som er det som er mest tilgjengelig. Fordi at vi har kortere opphold også. Vi har ikke nødvendigvis bare sånne ukeslange, månedslange opphold som man kanskje tenker at Sunnaas har. Men vi har også kjappe vurderingsmøter som er på en uke eller to eller tre. Sånn at her har man ikke tid nødvendigvis på å vente på den kvalifiserte tolken til å komme til et fremmøte. Kanskje er det ikke mulig å foreta en videokonferanse. Kanskje er det telefon som er viktig, fordi at det er kanskje et lite språk, en bitteliten dialekt som det ikke finnes mange tolker på heller. Og da må man bruke den muligheten som også finnes der. Og at telefon sånn sett kan bli alternativet. Har du noen tanker rundt, nå så vi hvor komplekst det var med video, hvor man kan se hverandre, har du noen tanker rundt hvordan man tilrettelegger for gode, dette er det vanskelige spørsmålet da, og telefon, telefontolka samtaler. Ja, og der mister du jo ikke sant det visuelle, sånn da blir du kanskje enda større grad avhengig av å fortelle litt mer hva som skjer i rommet, hva det er man ser på, hvis det er plansjer, eller hvis det er informasjonsbrosjyr, et eller annet som du driver og peker på, så vil jo det være viktig å kanskje i større grad si noen ting om, sånn at den som sitter i den andre enden skal tolke, skjønner hva konteksten kanskje er i større grad. For altså bildet er noe en ting, men når du ikke får tilgang på hele bildet, så sier jo ikke det heller så mye, men kanskje det er enda enklere å skjønne at når du har en telefontolka samtale, så vil du være nødt til å gi enda større bit av konteksten for at det skal gi noe sammenheng. Men fordelen med det er at du kan få gjort ting veldig kjapt, altså mer sånn akutte hendelser også, som jo vi sånn sett har i mindre tall her. Men at du da får tilgang på kanskje den dialekttypen språket som du har behov for å få gjennomført oppdraget. Ja, for det er jo på en måte flere sider ved det her. Altså en ting er det å sørge for at man har riktig tjeneste og tilgang til tjenester når man trenger, når man trenger det. Og en annen side er jo det å få til disse samtalene. Og så handler det om hvordan vi bruker teknologien for å få til disse situasjonene på best mulig måte. Det er klart, lyd vil jo være like viktig, for eksempel på telefon. Så en skurrende telefonlinje hvor du ikke hører veldig godt eller sånne ting, det er jo også irriterende i denne her sammenhengen. Ja, det er klart det er det. Og det får meg jo selvfølgelig til å tenke på dårlige internettilkoblinger når vi snakker om videoteknologi.
Og det jo en ting som har skjedd nå, det i hvert fall mitt inntrykk, altså jeg har jo sittet veldig det siste året, så har jeg sittet, eller ikke akkurat det siste året, men mens pandemien var på sitt ferskeste, så satt jo jeg veldig med skylapper og prøvde å skrive ferdig avhandlingen min. Mm. Samtidig som bruken av videoteknologi bare eksploderte foran meg. Det var nesten vanskelig å konsentrere seg. Mm. Og en ting som har skjedd i helsevesenet vel at det ganske mange forskjellige typer videoteknologi som i bruk, ja. Og også for eksempel til å levere tolketjenester. Mm. Og det jo, ikke sant, på godt og vondt, at vi har jo blitt tvunget til å bruke teknologi. Mm. Og det jo kjempefint. Mm. Altså, vi har måttet ha tatt de der skrittene som vi kanskje har nøla med å komme i gang med. Mm. Har jo den pandemien altså tvunget oss til. Men så har du andre utfordringer igjen da, at det eksploderer jo da med ulike typer videoløsninger. Ja. Med Teams og Zoom og Konferer og Whereby og Join som vi bruker gjennom helsenettet her på Sunnaas. Så klart, det gir jo også noen utfordringer i hvordan du skal håndtere alt det her. Ja. For det en ting å være kjent med det man har selv, men man ser jo også det at tolkebrukeren på den andre siden ikke nødvendigvis har samme teknologikompetanse, og da hvordan skal du da gi den der brukerstøtten over videoen for å kanskje bidra til at den andre får dette her til da? Ja, mm. Særlig når man driver og setter seg inn i nye teknologier veldig ofte. Mm. Ja. Mm. Det jo kjempekomplekst. Altså jeg tenker på også i undervisningssektoren, der jeg har vært mest den siste tiden, så har vi tatt i bruk en del forskjellige videoteknologier, og så det noen jeg liker bedre enn andre. Mm. Og en ting jeg synes veldig vanskelig, det faktisk å holde en presentasjon med videoteknologi jeg ikke har brukt før. Og det jo nettopp fordi at da vet jeg ikke, da jeg ikke godt nok kjent med hvilke muligheter og begrensninger. Mm. Jeg ikke godt nok kjent med hvordan jeg skal få til dette på en smidig måte, og det jeg jo litt opptatt av. Mm. Og sånn tenker jeg at det også når man driver på med disse skjermtolka samtalene. Mm. Og inntrykket mitt at vi har begynt å snakke om en del, altså nå tror jeg at man har snakket litt om skjermtolking, og så tror jeg, det videotolking det også av og til kalles? Og også det med fjerntolking. Og fjerntolking, ikke minst, mm, mm. Ja. Sånn at akkurat nå så opplever jeg at det en del forskjellige også definisjoner på gang. Mm. Og sånn som jeg vant til, så fjerntolking, det på en måte paraplybegrepet som tar for seg både skjermtolking og videotolking eventuelt, mm. og telefontolking. Mm. Mens videotolking og skjermtolking tror jeg refererer til to forskjellige måter å organisere samtalene. Mm. Mens når jeg ser på de samtalene jeg ser på, så er jeg aller mest opptatt av hvordan folk organiserer samtalen. Så jeg kaller alt for videomediert, ja. Mm. Ja, bare for å gjøre det litt vanskelig. Men da telefonen nå utenom. Da telefonen utenom, men ja. Jeg tenker at det også teknologimediert. Ja. Sånn at, ja, kjært barn har mange navn. Mm. Ja. Men det jo en fin måte å si det på. Ja. Og noen ganger så tenker jeg at, for når jeg har vært i dialog med tolker rundt omkring i landet underveis, mens det har vært pandemi, så har jeg også hørt om folk som opplever at man nå har tatt i bruk en del ny teknologi. Sånn at det jeg viste frem her var en situasjon med dedikerte videokonferanseenheter som koblet til veggen og som derfor har god internettilkobling, god kapasitet, god bildegjengivelse. Og så det sånn at man i flere situasjoner har begynt å ta i bruk iPads og kanskje til og med telefoner, tror jeg, mobiltelefoner. Mm. Og da får du en helt annen bildekvalitet. Mm. Sånn at jeg har jobbet med veldig, veldig gode, god kvalitet på lyd og bilde. Og nå det veldig mange forskjellige ting som tas i bruk. Mm. Sånn at jeg tror at situasjonen ville vært veldig annerledes nå, faktisk. Mm. På godt og vondt, for jeg tror vi har etablert nye praksiser for å gjøre ting også. Mm. Men akkurat det der jo også litt sånn utfordrende, fordi at jeg tenker på det du sa her tidligere om hvordan vi også startet med bruken av det her, og tilblivelsen av tolkesentralen, og hvor man jobbet mye med å nettopp få på plass de der, den gode infrastrukturen. Ja. Det er noe som jeg opplever at man har hoppet litt bok over nå, når det har eksplodert med veldig mange andre løsninger. Ja. Så jeg skulle ønske meg at man tok et lite skritt tilbake nå, og så nettopp på alle de der tingene der som er så utrolig vesentlige for å få til den gode samtalen. Mm. Mm. Og jeg tror at akkurat nå så det nok ganske viktig å ta en liten diskusjon faktisk på, altså, og evaluere litt. Mm. Fordi at det handler ikke bare om, har vi klart å løse oppgavene? Vi må faktisk se på om man har klart å løse dem godt nok også. Mm. Mm.
og gjerne diskutere akkurat det her faktisk med fagpersonene, altså både helsepersonell og tolker I det her tilfellet. Mm. Så klart så har det jo en økonomisk side ved seg også. Mm. Sånn at det at pandemien har tvunget fram en annen form for, for å løse de tolka samtalene på, jo på mange måter positivt. Og man får til flere samtaler kanskje I løpet av en dag. Mm. Det positivt for tolken, for han får til mange samtaler. Og det også positivt når det gjelder økonomi, at man da får, altså fremmøtetolk koster mer enn en videokonferansetolk. Mm. Og sånn sett så har jo det noen ting å si, men det litt viktig at vi ikke bare ser på de tingene der, men at man også vurderer det der unike ved hvert enkelt tilfelle, og hver enkelt samtale som har noe ved seg som gjør at man kanskje må tenke litt annerledes, selv om det praktisk og nyttig å bruke en videokonferanse, så det ikke alltid dermed sagt at det det mest egnet akkurat for den situasjonen. Det tenker jeg kjempeviktig I helsevesenet. Og jeg tenker, for du sa det vel også at pasienter har forskjellige behov. Og jeg vet at det dukket opp en nyhetssak I vårt Oslo sommeren, altså I juli I fjor, hvor det var sånn at OMOD, Senter for likeverdighet, tror jeg, de hadde, helsepersonell hadde vært I kontakt med dem og ytret bekymringer knyttet til den økte bruken av skjermtolking, rett og slett fordi at noen helsepersonell opplevde at deres pasienter ikke, altså de fikk ikke til samtalene lenger. Mm. Og I praksis så betød det faktisk at det var pasienter som hadde stått uten behandling lenge. Og der tenker jeg at det hele tiden viktig å balansere det her. Ja, absolutt, det økonomi, det budsjetter, det regnskaper. Og så det det å yte tjenester på en god måte. Og så det også utfordring I den, ikke sant, at man, man kan sitte hvor som helst, og frem til nå så har jo akkurat det der med nettilgang, det med bondbredden som har vært varierende og så videre, og det har noen ting å si for kvaliteten på den samtalen som gjøres, og som også gjør at man blir litt utålmodig. Ja, det klart. Ja. Begge veier, ikke sant? Tolker blir utålmodig, for han får ikke med seg alt som skjer, og vi blir utålmodige fordi at vi ikke får kommet nok igjennom. Ja. Så det også noe man må tenke litt annet på. Ja, nei, det klart man må det. Jeg lurer på om vi har kommet dit hvor vi må begynne å avrunde, og da må vi jo spørre oss selv om vi har noen... Har du noen tips? Sånn videre? ja, tips til hva vi skal gjøre. Ja, nei, altså, jeg tror at det blir det jeg driver og terper på hele tiden. Vær godt kjent med mediet du skal ta I bruk. Og det høres ut som noe som kanskje umulig å få til, men det jo på en måte verktøy man skal gjøre jobben med, sånn at det gjelder å kunne det godt. Og så tror jeg at jeg vil anbefale helsepersonell og tolker å metakommunisere litt fordi at det å få til de gode rammene for samtalen det å finne ut av funker teknologien godt det krever faktisk et samarbeid og det veldig vanskelig å få til sånne samarbeid uten at man har pratet litt så kanskje I noen tilfeller hvis man har mulighet ikke hente inn pasienten med en gang legge opp samtalen med tolken altså helsepersonell og tolk først sånn at man får sjekke at rammene alright Jeg tror det de to viktigste. For nå har vi snakket om ganske mye. Vi har det. Og det med forberedelser for egentlig alle parter superviktig. Ja, det viktig at tolken, altså forberedelse på flere nivåer faktisk. Det har vi også snakket mye om I arbeidet med tolksentralen. At det viktig at tolken faktisk vet noe om hva de skal inn og tolke. Men disse samtalene må også være forberedt fra helsepersonells side. Sånn at de... lagt opp på en ordentlig måte, med tanke på at nettopp at vi skal foregå via teknologi. Så hadde du et forslag til en kilde som kunne være nyttig sånn I etterkant av det, hvis noen har lyst til å se litt nærmere på. Så det kan vi jo legge ut her. Det synes jeg vi skal legge ut. Altså I 2015 og 2016 så utførte Tolkesentralen et forskningsprosjekt I samarbeid for Integrerings- og mangfoldsdirektoratet. Og der laget vi flere forskjellige rapporter som alle tilgjengelige på nettet. Og en av de rapportene tok for seg nettopp den teknologiske siden da, ved skjermtolking. Og I denne rapporten så har vi faktisk skrevet ganske mye, blant annet om tilgang til internett og hvor viktig det var I noen av de eksperimentene vi utførte. Og en del av det vi skrev der, det fortsatt, jeg mener at det helt gyldig fortsatt I dag, 5 år senere. Tro det eller ei? Veldig bra. Vi legger ut lenke til det, ja. Unnskyld. Tusen takk. Takk skal du ha. Ja, takk. Ja. Veldig bra.